Oslo-bein, Arne Johannessen. Det på litt forskjellige gruppevaner, men nå tilbake på Modo-gruppen NAF, avdeling Oslo-bein. Med sin knallgule Lightfoot. Skal vi se hva Arne klarer å få til. Her kjøres det uten lysgass og uten kompressor og uten turbo. Her det bare en helt masse med kubikktommer. Cirka 850 hestekraft skal det være under balsen på Lightfoot. Og denne bilen har vi mer eller mindre ombudte utgaver gått til midten på 90-tallet. Den var vel H-fin. Skal se hva dommerne sier om Arne Bader. Thank you.
oi, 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 o